som jeg skulle ha knept alt sammen. Men jeg har jo ikke hjertet til å kaste det heller, da. Man kan ikke kaste en så fin ting som dette her, va? Men jeg har jo ikke plass til det nede heller, så jeg får jo ha det her på loftet. Jeg får sette det her slenge, da. Sånn, ja. Ja, det er jo litt viktig å samle på gamle fine ting også, for de gir jo fine minner senere i livet. Men du, verden så fullt har blitt her i årenes løp. Hm? Nei, hva skur min i himmelblå? Hva dukker ikke opp av glemselene, tror jeg, de der? De gamle fine bildene. Se her, ja. Ha. Så her kan man ha stevnemøte med sin glade ungdom. Se hvem er det? Det er meg jo, min hele adusen. Ja, ja, med skyggelig og knestrømpe, det var stram kar, det gitt. Det var konfirmasjonsdagen min, det er der. Se der! Hva er det der? Jeg tror sannelig det er esken med det gamle korutstyret. Ja, det var vel pussig at det skulle dukke opp akkurat nå, da. Ja, først foreslår stasjonsmøster Berg at det skal få litt orden på mannskoret, og så dukker dette her opp i neste øyeblikk. Ja, ja, nei, nei. Det får være, glem det. Og Tidmann, glem det. Ja, ja. Men på den andre siden så kan jeg jo ta det med ned i lys og se om det holdt seg. Mm. Oh, også den gamle grammofonen. Jeg blir rørt helt inn i hjertet hver gang jeg ser den. De gamle platene her. Ja, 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 ja. Hva er dette for en, jeg tror? Mm. Jeg tror jeg skal spille den og høre på den. Skal vi se. Oi. Ja, det var tider det. Hver søndag. Ut i skogen med gravofonen under armen. Ja, det var tider det. Og tider man. Jeg blir sannelig godt humør, jeg tror sannelig. Jeg tar det med meg ned alt sammen, jeg. Leonora? Tidmann. Mm. Hun er inne på kontoret. Oh, hva gjør hun der, da? Hun ser på datamaskinen. Hva? Datamaskinen? Hvorfor holder hun på med den slags nymotens ting, da? Når jeg stiller med denne fine, gamle gramofonen. Hæ? Leonora? Kom hit da, så skal du få høre på noe fint nå. Tidemann, er det en syngemaskin? Ja, du kan gjerne kalle det det. En gammel gramofon, Max. Hva er det, Tidemann? Fint da du kom, Leonora. Nei, du skjønner, jeg ville bare at du skulle høre på noe fint. Jeg forstår det, ta sett deg nesten. Ja, takk. Jeg blir i godt humør hver gang jeg får se denne fine gamle gramofonen. Ja. Den minner meg om gamle dager, skjønner du. Og tenk deg, Leonora, at vi er unge. Du og jeg, og gramofonen på tur i skogen. Ja. Jeg ser for meg et litt idyllisk kjern. Og deg sittende på et tepp. Og gramofonen i gresset. Og meg som sveiver. Mm. Og så synger jeg for deg, Leonora. Nå har vi TV og fakser og slik, data, mobiltelefon. Men på mitt loft har jeg funnet i dag en gammel og fin gramofon. Min fine gamle gramofon, så fant jeg deg omsider. Spill opp min glemte gramofon og syng fra gamle tider. Ja, minn meg om da jeg var ung og satt så stolt på trikken, fordi jeg skulle ut på tur med deg og med musikken. Tidene skifter og årene går her på vår lille stasjon. Sanger og minner fra alt det som var strømmer fra min gramofon. Min fine gamle gramofon, så fant jeg deg omsider.
spill opp min glemte grammofon og syng fra gamle tider. Ja, minn meg om da jeg var ung og satt så stolt på trikken fordi jeg skulle ut på tur med deg og med musikken.